Takk for det. Tusen takk. Det er veldig kjekt å være til stede her. Den korte musikksnutten som jeg selv ikke har valgt, det tar jeg likevel som en erkjennelse at den har lest at jeg har bodd 5 år i USA av mitt liv, og føler meg litt som amerikaner. Og spesielt synes jeg det er interessant fordi at jeg har opplevd kristenlivet i USA, og blitt veldig inspirert av det. Og man kan gjerne si at det var på mange måter den måten en praktiserte troen på der borte, som gjorde at jeg også ble mer aktiv som kristen her i Norge. Så det er mye å lære fra amerikanerne. Temaet i dag er bærekraftig økonomi. Da får veldig mange meg i gang en visjon av natur og ungdom, litt selvpisking og alt mulig sånn. For meg så er bærekraftig økonomi todelt. Jeg legger i bærekraftig økonomi at ja, det skal være miljømessig og ressursmessig bærekraftig det vi holder på med. Det er viktig for at mine barn og deres barn skal kunne ha en klode å leve på i fremtiden. Men den må også være økonomisk bærekraftig. Det er ikke sånn at vi kan gjøre hva som helst her hjemme og tro at vi har den velstand vi har i dag og i fremtiden. Derfor må dette kombineres på en mye bedre måte enn det vi gjør i dag. For all del, la meg først si, vi bor i et godt land. Vi har veldig gode muligheter, vi har et godt utgangspunkt. Vi har forvaltet våre ressurser på en god måte, og vi har stilt gode krav til vårt næringsliv, som gjør at vi er verdensleder på mange områder. Men det bør ikke bli en sovepute i forhold til de utfordringene som vi ser er der, og som vi kan gjøre noe med. Og vi må ikke bli så naive eller godtroende om vår egen fortreffelighet, at vi nå tror vi kan slakte kuer fordi vi har så mye melk. Der er det en utfordring. Jeg ser tegn til at vi nå føler oss så rike at vi ikke trenger å tenke på hvordan vi skal skape velstand i fremtiden. Og det er et stort paradoks i nasjonen. Mange snakker om at den hollandske syken, det at den har fått så store olje- og gassinntekter som man gjorde i Nederland på 50-tallet, og investerte så mye i velstand, velferdstjeneste, at folk sluttet å jobbe, det utkonkurrerte annet næringsliv, ikke hadde noe å stå på når olje- og gassalderen der var slutt. Det er også, liksom, derfor må man være forsiktig med måten vi bruker oljeformuen i Norge. Ja, jeg opplever ikke at det er problemet. Problemet er at vi har blitt så rike at vi som politikere tror at vi ikke trenger investere i fremtidens samfunn. Vi trenger ikke investere like mye i forskning og utvikling som vi burde. Vi trenger ikke legge til rette for næringslivet sånn som vi burde. Og gjerne altså bruke en miljøfan for å forsvare det. Det er ikke en bærekraftig økonomi. Det er gjerne en godtroende økonomi, men den er ikke bærekraftig. La meg vise et eksempel på dette. Vi er altså en stor nasjon når det gjelder kraftforedlende industri. Hydro og Elke med noen av bæresteinene i mange lokalmiljø. En produserer ulike metall og gjerne spesielt aluminium. Vi gjør det beste i verden i forhold til miljø, i forhold til energibruk og i forhold til kostnader. En verden som uansett trenger aluminium, etterspørselen vil være det, bør sørge for at den produseres der i verden som det gjørs med minst ressursinnsats, med minst påvirkning på miljøet. Det handler om å ha en bærekraftig økonomi globalt. Hva ser vi nå? Vi ser at når Alcoa kommer til Norge, de sier at vi vil bruke gass fra Snøhvit-feltet. Gass som alle på Stortinget er enige om at vi skal pumpe opp. De sier vi vil investere 15 milliarder kroner i å bygge et aluminiumsverk i Finnmark, drifte det på lokal gass, skape 500 arbeidsplasser direkte og gjerne 300 arbeidsplasser i omkringliggende leverandørnæringer. Hva svarer de får da? Nei, det får dere ikke lov til. Hydro kan godt bygge et sånt anlegg i Qatar. Det har de gjort. Vi sendte ned energiminister, næringsminister og en statssekretær for å åpne det. Kronprinsen var med. Da var det velstand. Da var det kjempebra. Men når han bygger noe lignende i Norge, så er det altså ikke ønskelikt. På grunn av miljøargumentene. Da bruker han altså bærekraft, men etter mitt skjønn på en misvisende måte. Fordi vi sier nei til å skape de arbeidsplassene i Norge som vi gjerne har skapet i utlandet. Det er ikke måten en styrker norsk næringsliv for fremtiden. Det er ikke måten du bygger opp teknologimiljøene som skal være med å løse de miljøutfordringene som vi ser i horisonten. Det er ikke måten du klarer å skape nye energibedrifter som skal være med å sørge for at verden har den tilgangen til energi som vi trenger for å utvikle oss. Og da er vi på feil kurs. Da har vi blitt så rike at vi tror at nye arbeidsplasser ikke betyr noe. Det er ikke bærekraftig økonomi. Det er godt meint fra de som sier at vi kan ikke ha en
politikk der vi åpner for nye CO2-utslipp i Norge. Men er de globale miljøutfordringene sånn at vi løser dem med å selvpiske seg selv? Det mener jeg det ikke gjør. Så lenge etterspørselen etter produktene er globale, så må vi sørge for at produktene produseres der de har minst belastning på miljø og ressurser, ikke der de har størst belastning. Den politikken vi legger opp til nå gjør at vi framstår som ganske prektige i omverdenen, fordi vi har råd til å si nei til arbeidsplasser. Men det løser altså ingen problem. Tvert imot er det med å skape problem, fordi de miljøene i Norge som skal løse problemene, de blir sakte men sikkert tappet for blod. Mange tror at hvis vi sier nei til ny olje- og gassvirksomhet i Norge, så er vi med å gjøre verden til et bedre sted. Jeg mener det er heller ikke en del av en bærekraftig økonomi. Det er en del av en godtroende økonomi, men ikke bærekraftig. Fordi vi har en verden som trenger energi. Vi blir 3 milliarder flere mennesker på kloden de neste 30-40 årene. 3 milliarder flere mennesker. Av de 6 milliardene som bor her i dag, så har bare ca. 1 milliard av oss det man kan kalle et velstående liv. Det er 5 milliarder som gjør en jobb hver dag for å komme opp på vårt nivå. Mange av de flykter fra hjemmene sine, fra familiene sine, for å få en bedre hverdag. Vi som nasjon har vært gjennom det samme når mange emigrerte til USA. Så den drivkraften må alle kunne forstå er der. Jeg tror ikke at den halve milliarden mennesker i Kina, bare i Kina som lever på under $2 dagen, kommer til å slutte å streve etter en bedre hverdag i troen på at de skal heller redde miljøet på vegne av oss. De kommer til å strebe like mye som vi streber. I folkets hus her så kommer dere aldri til å oppleve at de sier la oss gå ned i lønn ved neste lønnsoppgjør fordi vi skal redde verden. Jeg tror mamma skal innse at sånn er drivkreftene. Da må vi som samfunn bidra til at den teknologien vi bruker, de ressursene vi bruker for å dekke folks behov og ønsker om en bedre hverdag, produseres på en så miljøvennlig og ressursfattig måte som mulig. Det er en bærekraftig økonomi. Og da ser vi at i en verden som vokser, som vil ha mer velstand, så vil den kreve mer energi. Det at vi prøver å spare energi i Norge er bra, men det løser ikke energiveksten som kommer i Kina, India, Brasil, Russland. Tvert imot. De vil ha en vekst som er mye større enn vår. Da har vi et alternativ. Skal vi bidra til at den teknologien som uansett trengs blir best mulig? Eller skal vi sitte og lage grenser rundt vårt land og si at se hvordan vi har fått det til? Fordi at vi har hatt olje før, og så tror vi at alle andre vil ta de samme prioriteringene som vi har råd til å gjøre i dag. Hvis vi ikke utvinner olje og gass, så vil andre land utvinne sitt kull. Sånn er det. Det er ikke sånn at kapitalen går til andre miljøvennlige fornybare energiprosjekt. Noe av det vil, men ressursbehovet er enormt stort. Energiknappheten er så stor at du går etter de plassene du får størst energivolum.